jeg ønsker hjertelig velkommen til Drammesalen og teknisk møte for kampen mellom Drammen og Haslum. Vi begynner eksakt klokka 19, og fra 18.15 så kan begge lag begynne å varme opp. I dag så er det en viktig kamp. I dag kommer det til å bety litt, så vi kjenner at det pirrer litt ekstra i dag for oss. Det er jo en semifinale i et sluttspill, og det er sikkert tøft det. Og to av de beste herrelagene i Norge, så det... Når vi kan gå av og føler at laget er fornøyd og du får klapp på skuldra, det er den seieren som vi kan få. På det tekniske møtet vil vi gå gjennom draktfarger, vi vil gå gjennom sikkerheten, om vi har lege i hallen, om vi har fysioterapeut. Og så er det også for å skaffe en god atmosfære før kampen. Lykke til! Håper at spillerne er opptatt av å spille håndball, så tror jeg det blir bra. Så må du liksom stå i stormen på en måte. Da må du kanskje ta litt mer plass enn hva du gjør i andre kamper. Roa meg. Når det blir puls og det blir trøkk og stemning, så går jeg kule varmt. Så da, men det er jo sånn det er. Etter en kamp, så, hvis det har vært tett og tøft, så ønsker både dommeren og jeg å ha den tiden for oss selv. Hjemmelaget sitter med en følelse at de kunne fått en 7 meter eller to mer. Haslum har jo 3, og Drammen har jo 0. Etter vi har hatt en samtale, dommeren og jeg, og gått igjennom min vurdering av deres prestasjon, så er det ofte at vi møter trenerne hvis de ønsker å ytre seg litt. Jeg reflekterer jo ikke over at det blir blåst 7 meter imot oss, men det blir at ikke vi får. Det er det, altså jeg er helt enig når han kommer i plass. Nå er vi ferdige med det, får prate med dommeren, og da er det en ny dag i morgen. Når folk får roa seg ned, så er vi stort sett enige. Ellers er vi i hvert fall enige om at vi er uenige. Og det handler jo om å vise respekt for hverandre.